Jordal Amfi var praktisk talt fullpakket over en time før kampen begynte i kveld. Det vil si at over 6000 tilskuere var møtt frem for å se om det ble Vålerengen eller Sparta som skulle vinne årets kongepokal. For VIP i så fall nummer 13, for Sparta den første. Etter at lagene hadde vunnet en finalekamp hver, var kveldens kamp helt avgjørende. Åpningen av kampen ble mye jevnere enn i de to foregående. Det er Vålerengen i de hvite overdelene. Men her etter drøye 4 minutter er VIP-keeper Jim Martinsen ute på en liten skovtur. Pucken går ut til nummer 15, Bjørn Freddy Bekkerud. Der, og han skårer 1-0 til Sparta etter 4.30. Og 16 år gamle Bekkerud har skåret i alle semifinalene og finalene for Sparta hittil i år. VIP var med på notene videre utover i første periode, men den satt liksom med en følelse av at Sparta hadde kontroll over det hele. Dessuten åpnet VIP-forsvaret seg enkelte ganger utrolig lett. Etter snaue 16 minutter, Lars-Erik Esbjørs fører opp. Nummer 14 her, til Roy Johansen som først skyter utenfor. Men så går han rundt og ser hvordan VIP-forsvaret åpner seg. Han går tvers igjennom og gir 2-0 etter 15.50. Men VIP-spillerne skal ha ros for at de aldri ga opp. Det gjorde de for øvrig heller ikke i onsdagens kamp. Her er de inne i Spartas zone. Det er gått drøye 16 minutter av kampen nå, av første periode. Ut til nummer 27, Bjørn Kolsrud, og redusering til 1-2 etter 16 minutter og 17 sekunder. Tilløp til dramatikk ble det i siste spilleminutt. VIP har én mann utvist, Sparta presser på. Rune Eilertsen står plutselig alene med Jim Martinsen her, som redder. VIP-spillerne kommer til, og Rune Eilertsen slår kølla i hjelmen på Bjørn Kolsrud. Det så vel mer dramatisk ut enn det var, men Rune Eilertsen får 5 minutters utvisning. Men Vålerengen greide ikke å utnytte at de spilte 5-4 i så lang tid. Det var tydelig at Oslo-laget var mye mer slitne enn Sparta-spillerne. Så her etter 12 minutter i annen periode spiller Sparta 5-3. Per Øyvind Myhrene skjøt. Skyter der. Men pucken blir liggende på streken. Ikke scoring denne gangen, altså. Noen sekunder senere er de to svenskene til Sparta i aksjon. Først nummer 2, Nils Vitnes her, en av de gamle Sparta-spillerne. Nils Vitnes igjen til Lars-Erik Esbjørs. Han skyter, og Nils Olof Olsen ordner 3-1 etter 12 minutter og 11 sekunder. Vi blå skal i år på toppen stå.